Ja, velkommen til Nadderud stadion og det som utgangspunktet skulle vært første serierunde i Eliteserien, men laget i Viken-området fikk kampene sine utsatt. Så derfor spilles denne første rundekampen her i dag. Skal vi da se litt på laget til Geir Bakke ut i sin nye formasjon av 3-4-3 som har hatt stor suksess med. Geir Bakke, han gjør to forandringer på laget. Han setter inn Tobias Hammer-Svensen og Magnus Nordhengen Knudsen. Sistnevnte da akkurat hentet tilbake på lån fra Ullensaker Kisa. Ut da går Fredrik Krokstad og Daniel Gustavsson. Det er også ubeseiret på de 7 siste kampene i Eliteserien. Hvordan er stemningen i Lillestrøm nå? Stemningen er fin den. Vi er veldig klare på hva vi må jobbe med, hva vi må bli bedre på. Og hva vi skal gjøre for å bli mer stabile, både i forsvarsspillet og mer presise i både overgangsspillet vårt, kontringer og spill mot etablert. Så den der ballen den ruller hele tiden, den, men stemningen er god, og vi føler at vi prøver så godt som råd er å jobbe med de riktige tingene. Og et Lillestrøm-lag i dag da, i røde bortedrakter. En interessant fotballkamp vi har foran oss her nå. Lagene de har møtt hverandre 46 ganger i Eliteserie-sammenheng. Stabæk har vunnet 19 av disse. Lillestrøm 13, mens 14 møter har endt uavgjort. Lillestrøm skal ta avspark. Det er trønderen Gjermund Aasen. Vetle Dragsnes pumper opp mot Lars Ranger. Han vinner den duellen. Lene Olsen. Han får ikke lagt den ordentlig ned. Den her da. Ut til Matthew. En finte. Og skuddet. Oi, det en kjempetabbe. Han får en kjempetabbe av Sandberg. I utgangspunktet et ganske enkelt skudd å ta for den svenske siste skansen, men den faller mellom beina til nummer 12 og Stabæk. Og Lillestrøm går opp i ledelsen 1-0. Ja, her ser vi et lag i flyt, og et lag som ikke har flyt. Fin finte først av Matthew. En sånn der. Kan ikke Markus Sandberg holde på. Skjønner det så godt, veldig godt selv også. Her skal ingen forstyrre meg. Først skal jeg ta dansefeiring. Ja, nigerianeren også da, som storkoster seg i Lillestrøm. Rom for Knudsen her. Ja, fin stikker til Lene Olsen. Å, blåser en over mål. Fin gjennombrudspassning. Se den fra Magnus Knudsen. Det er klasse. Ja, en god mulighet det for spydspissen til Lillestrøm. Lars Ranger har fått lov til å gå rett på keeper. Retur, overmål, kjempemuligheter for Lillestrøm til å øke ledelsen. Han får jo lov til å gå og gå og gå og gå, det er Lars Ranger. Det er Eskeled til slutt som fyrer av. Ja, det er fint gjennomspill. Så er det Cornelius Hansen. Ja, den har Hedenstad Kristiansen kontroll på. Ja, vinner to dueller inn i feltet der, Ågebø. Ser vi det her igjen. Fint av Ågebø. Så er det frekt brasseforsøk. Ikke så veldig langt over det heller. Ja, det kastes veldig langt. Ågebø involvert igjen. Og skyter! Rett i side for mål. Her er en gjeng som har det veldig morsomt på Nadderud til nå i hvert fall. Ser ut til å gå inn til pause med en 1-0-ledelse. Første omgangen, hva synes du om den fra deres side?
Jo, jeg synes vi gjør mye bra. Vi skaper jo mer enn nok til å score flere mål, men vi må tørre å bruke ballen enda mer, synes jeg. Jeg går litt for... Kanskje litt for mye risiko bak der, men sånn alt i alt en ordentlig tung gang. Vi må sette her sjansen. Jeg håper vi klarer å dra på kampen I andre gang. Ja, lurer ikke gammel Ringrev som Mankva der. Og så I bakgrunn mot Edvardsen, og den perfekt! Den rett og slett helt, helt, helt perfekt for et gjennomspill da. Det jo en ellevild skåring! Fint gjort av Matthew. Gustavsson nå mot Mankva. Inn I feltet, og 2-0 igjen til Lillestrøm! Og hvem ellers en Thomas Lene Olsen på plass inn I feltet? Misbrukte flere muligheter I første omgang. Ved første anledning I andre gang så spydspissen på plass og skårer sitt tiende mål for sesongen. Han får velfortjent applaus fra hovedtrener Geir Bakke. Innbytte Gustavsson da. En finte på Mankva. Inn I feltet så Thomas Lene Olsen på plass. Se hvor fornøyd han blir også. Får lov å juble også foran Kanarifansen. Se og Lillestrøm også presser høyt. Presser enkelt og greit. Og se den lekkere detaljen der fra assistenttrener Petter Myhre. Tar den på her. Muligheten her til å øke til 3-1. Fin mulighet for Lillestrøm. Ja, knallet! Så klart er det nummer 10, Thomas Lene Olsen. Ja, to raske mål fra Lillestrøm. Se, og en veldig engasjert hovedtrener. Ja, det Lars Ranger, eller er det Thomas Lene Olsen? Da ble jeg faktisk litt usikker. Ja, får jeg da 100% bekreftet. Thomas Lene Olsen har vært on fire I denne andre gangen. Så det Hedenstad Kristiansen som holder den. I fast grep, Pol. Ja, så går den også via et Lillestrøm bein på vei mot målet der. Lene Olsen, krummer nakken. Ja, finner Gjermund Aasen inn I feltet. Redning av Sandberg. Inn I feltet igjen. Ja, den da! Og der sitter den! Der sitter reduseringen for Stabæk til 3-2! Kommer nok til å bli en god del minutter tillegg her. Mange bytter også som har stykket opp om omgangen. Gjermund Aasen får gitt ballen videre. Lillestrøm får innkastet. Muligheten til å hale og dra I denne kampen. Ja, så dette. Og der masse rom for Lillestrøm og kontri muligheten her til å sette sin fjerde. Matthew til Aasen. Aasen skyter. God redning av Sandberg. Men der blåser Tom Harald Hagen av dette oppgjøret her, og Lillestrøm går seirende ut av denne femårstrilleren. Matthew
som skåret kampens første mål med sin første scoring for sesongen. På denne store keepertapen til Markus Sandberg. Lillestrøm da, som nå går opp på 21 poeng. Litt småhinkende her også. Ble jo tatt av mot slutten. Allerede ny kamp på lørdag. Det er cup mot tredjedivisjonslaget Funnefoss Vormsund. Severe også så klart en veldig fornøyd Geir Bakke oppe nå i 8 kamper på rad uten å tape Lillestrøm. Ja, hvor skal dette her ende? Fem seire. Jeg var jo nære også å slå Molde i forrige serierunde. Det leverte en meget god annen gang hjemme på Åråsen. Ble med 1-1 etter en scoring langt, langt, langt på overtid. Slapp over. Som vant her i dag på Nadderud. Ser det som du er bli og fornøyd også med 3 poeng. Det er første gang jeg har løftet mikrofonen opp da jeg kom etter noen andre. Det var litt artig. Ja. 3 poeng her i dag. Hva tenker du om det? Jo, det er fortjent. Jeg synes vi er gode i første gang, burde egentlig ha avgjort det da, og så roter vi det til da, med å slippe det inn i kampen, og da blir vi litt sånn passive, og de får lov til å ha en del av banespillet. Men så viser vi litt kvalitet da, kommer oss opp og får putta på 2 kjappe der, så blir det selvfølgelig kaotisk da vi igjen da slipper oss ned, som er litt irriterende, men sånn er noe, det er this is football. Ja, dette her var jo en hengekamp da, en mulighet til å ta inn på lagene foran dere nå oppe på 21 poeng. Begynner det å lukte skikkelig ful, eller, i Lillestrøm? Ja, altså vi er jo veldig fornøyde med å ha tatt 21 poeng på, er det 12 kamper vi har nå, eller? 12 kamper, ja. Så det er vi jo veldig fornøyde med, selvsagt. Så, som nyopprykket lag, mange unge gutter, vi jobber på masse vi må bli bedre på. Og det skurrer litt i dag og i ulike faser av spillet, men for en gjeng, de står på hver eneste dag for å bli litt bedre, og det er moro. Hvor viktig er det å ha en sånn spydspiss som skårer mål? Selvsagt er det viktig for alle lag, og det er jo det alle lag drømmer om, å ha en god spiss i form som er med i alle faser av spillet, og i tillegg skårer målene sine. Det er jo med å forme tryggheten i en gruppe, og ut på der, selvsagt. Ja, du var fornøyd for å ha fått den opp i riktig høyde. Du var litt sånn småskuff over deg selv til pause. Da hadde du bommet på noen store muligheter, men da, i annen gang så setter du 2 mål der. Hvordan var det? Jo, så klart. Det er alltid deilig å score mål, og det viktigste av alt at vi fikk med oss 3 poeng, så klart. Jeg var litt på hengende hår her en stund. Ja, jeg synes vi startet andre omgang litt svagt. Andre omgang er svag, synes jeg. Stabæk blir jo mye bedre i andre omgang, så klart. Men vi får ikke satt presset vi hadde i første omgang, og de fikk kommet seg gjennom litt for lett, rett og slett. Og, ja, da ble det spenning der når de fikk goal. Men ja, godt å ride inn uansett. Hvis du ser på skjermen nå, så skal du få se målene dine. Ja. Det første her er jo Gustafsson som slår inn til deg. Ja, jeg ser DG går ned, og da går jeg all in. Og jeg tror ikke jeg skårer så mange sånne mål en tur til. Og så ser du mål nummer 2 her, innlegget fra Krokstad. Ja, jeg måtte kikke på linjemann, for jeg trodde jeg var litt tidlig ute, men det var godt å se at den holdt flagget nede. Nå da, dere 7 kampe på rad uten tap. Dere tar inn på de lagene foran på tabellen. Hvordan er stemningen i Lillestrøm nå? Jo, det er klart. Vi har god stemning i garderoben, og vi er ubeseiret på 7 kamper nå, så er jo så klart det er veldig, veldig gledelig. Men samtidig så ser vi jo i dag i andre omgangen her at vi har mye å rette på, så vi får suge på karamellen i dag, og så er det bare å gjøre seg klar til neste. Ja, neste kamp er jo i cupen, men til neste uke så skal dere møte Sarpsborg. Noen har mulighet til å virkelig kanskje bevise at Lillestrøm har noe i toppen av norsk fotballer. Og tenker jeg toppen, og tenker jeg topp 3. Ja, det,
Vi tar en kamp på gangen, som sagt, og det når en cupkamp til helgen. Og så det Sarpsborg på onsdag som det viktigste, så får vi ta dette topp og bunn til slutt.